å ta ombord utstyr og gå. Vest i øen og havet på Kolmulån. Og på feltet i år var det plenty å få. Etter tre, fire halvleien rik derifrå. Vi skulle aldri satt en fabrik, men heller gått i kjøttetrafik. Mellom fiskefeltet og land, det fanns sild og oljefabrik. Her ombord med oss er det jobbing og kav. Her er inga forskjell på natt eller dag. Nå filetmaskinen er i gang. Blir det aldri tid til ledig gang. Vi skulle aldri satt en fabrik, men heller gått i kjøttetrafik. Vi var på vår plass. Og båten den slingra, vi klora oss fast. Og båten den la seg som fiskande falk. Kilomaskiner så reimane raut. Og alle vi som jobba ombord, vi ansa ikke om andre båtar kom eller fort. Og kameran tur, jeg var ute på nord. Og det var noe